God morgen! Vi skal nå ta oss og lage oss noe frokost. Det driver og ordner og styrer. Og så skal vi få åpnet kalenderen før vi drar. For vi har ikke lyst til å vente helt til i kveld med å gjøre det sånn som i går. For det var litt vel lenge å vente helt til klokka 10. Vi er tross alt veldig nysgjerrig. Så jeg tenkte at jeg kunne bare begynne med den her, for den spiser jeg ikke uansett. Du kan jo også fortelle om flaksen. Ja. Vi har ikke veldig flaks, nei da. Jeg glemte helt å skrape flakskalenderen i går. Jeg fikk en julenisse, men vi må ha en julenisse hver eneste dag nå fram til julaften hvis vi skulle vinne 750.000. Og Guro fikk et snøfnugg når hun skrapet i dag. I sjokoladekalenderen så fikk jeg det reinsdyret, rådyret, whatever. Ja. Jeg bare orker, hvis du ser her nå. Sjokolade, sjokolade, sjokolade. Sjokolade. Det er ikke det at sjokoladen ikke er god, det er bare at jeg har blitt litt lei, for å være helt ærlig. Og så merker jeg at det irriterer meg at den står opp ned siden han syns i kamera. ja da. Det er derfor jeg ikke har spist. Sånn, ja. Nei, hvor det går. Det er derfor jeg ikke har spist dem de siste dagene. Men som dere ser så har jeg ikke kastet dem. For det kan hende jeg får lyst på en eller annen gang. Jeg bare orker ikke tanken en gang. Jeg vet ikke om... Altså, jeg lurer på om neste år, Guro, så lurer jeg på om vi kan bare kjøpe en sjokoladekalender og dele på den nå. For å være litt ærlig. Og ta annen hver dag. Da blir man fort ikke så lei. Men jeg har lyst på en sånn type sjokoladekalender, sånn som det her for eksempel. For at den sjokoladen som er i de vanlige julekalenderene, jeg synes ikke det er godt. For å være ærlig. Nei, men kan jeg, den tar... For den solgte jo ut den der... Den ble jo utsolgt i år, så det kan godt hende de gjør den neste år også. Ja. Du skal ikke se borte fra det. Det kan hende. Er alt klart her også? Ja. Bare til å legge den ut med en gang. Mm. Herregud, i dag har vi vært effektive. Kanskje du skal gjøre det samme hvis du rekker i dag. Mm. Bloggen er ute allerede. Bloggen kommer ikke ut klokka 10 om kvelden. What? Skal vi åpne litt kalenderet da? Japp. Yep. Fordi, hva... Da er det meg til å åpne kiksen, da. Ja. Haja! Og i dag så er det 21. Ja. Det er Peter Lilian her. Vi ser om at det er lokket til å ta på. Overraskende vanskelig å lokke opp de der lukene, altså. Hva? Neglelakk. For å være helt ærlig så har jeg ikke lyst til å risikere å brekke neglen for å få ut den her. For nå har jeg endelig klart å slutte å bite negler. Ja. Oi, men, det sa jeg skikkelig sånn old demon-like. Kan du ikke bare holde den opp da, så ser vi fargen, og så ja, kan vi ta den ut etterpå. Sånn vinrød. Han er så mørk at dere syns, og han syns egentlig ikke på den. Ja. For det hjelper. Ja, det funker. Ja. Ja. Det her er sånn kjempefin julefarge, da, eller? It is! Og det her er fra Kix, er det ikke det? Jeg tror det. Og det er i fargen Sangria. Så da er det sjokoladekalender. Det er faktisk bare 3 luker igjen i kalenderen nå, folkens. Can you believe it? Og i dag... Ups! Upsi-dupsi! På dagens sjokolade så er det en engel. Jeg har ikke blitt lei sjokolade. Eller om det er det at jeg spiser det fordi jeg må. Hvem vet? Nissekalender. Det er et kalender i mange forskjellige deler til den.
den er rosa. Det her er ikke lei. Nei. Den putter vi i lomma. Ok. Og så er det The Body Shop. Du skal få åpne tynn i dag, du. Jeg skal åpne tynn i dag. Jeg digger den formen her for kalender, for det er ikke noe strev for å få ting. Beautiful with no added bull. Huh. Ja. Artig. Eller Belle au naturel. Ok. Det var litt mindre. Det var litt kjedeligere på fransk. Ja. Var det på fransk som to L... Nei, på spansk to L-er ved siden av hverandre er jodd? Ja. Men... Har vi ikke fått... Jeg tror du lurer på om det var kiksen. Det var kiksen. Se så fin og limegrønn han er. Mm-hmm. Og det passer jo bra, for vi satt nettopp og pratet om at jeg skal ta på meg neglelakk på lille julaften. Ja, ikke fått den opp igjen da, Bjørn. Nei, det er sant det. Score. Score. Så når Pia putter inn den nå, så er jo så å si kanten men, rundt ferdig. That's weird. Har vi byttet på dem, du? Vi kan jo ikke ha byttet på dem, vi har jo ikke tatt dem ut. Nei, det er sant. Men noen har byttet på dem. For det ble mer riktig, tenker jeg. Det ble det. Men se her. I morgen er liksom hele raden her oppe ferdig. Mm-hmm. Kanskje vi endelig klarer, altså vi skjønner jo hva det skal stå, kanskje, men... I like it. Pia og jeg lurer på om vi skal, sånn neste år til Vlogmas, gjøre om den her... Som en sånn DIY-video, gjøre om den her til en kalender vi kan bruke igjen. Og så at en av oss fyller den til den andre eller noe sånt. Ja. Og det er jo en idé. Pia og jeg har vært skikkelig bortskjemt i dag. Vi fikk masse greier i posten. For det første så fikk vi veldig koselig julekort fra Vebjørn som lagde dokumentaren, eller PT-dokumentaren som vi var med på. Vi fikk også hvert vårt sånn handelnett med masse bokstav. Staver, alt oppsett. Det står jo Carpe Diem, Julie Bergan, Alan Walker, ja, masse sånn. Og så står det da P3 Gull, 2016. Kult. Så tusen takk, Vebjørn. Det var veldig, veldig hyggelig. Så fikk jeg en liten ting fra eBay som jeg mistenker at det er en kitchen gadget. Så fikk vi en sånn kjempefin sånn hjemmelagd konvolutt. Med et brev oppi fra Ina, så tusen takk Ina, det var veldig hyggelig, den skal opp på tavla våres. Og så fikk jeg og Pia, exciting, exciting, vi fikk hver vår skomnisse med et veldig, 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 prøv å ta det ut av konvolutten her, med da et julekort til, og det er fra Trine. Pluss at en Hanne hilser også. Så det var veldig søtt kort, altså. Så det skal også opp på tavla, pluss at skumnissene skal jo da mest sannsynlig spises nå i jula. Eller mest sannsynlig, det skal spises nå i jula, kan vi trygt si. Jeg har nettopp sittet og redigert videoen fra når jeg og mamma var og lærte å bake kranskake. Hvis alt går som det skal, så er det her videoen som kommer til søndagen. Altså første juledag, for det skal jo være en sånn baker med Mamma Norway Twins video. Så jeg tror vi skal klare å få til at den her kommer på søndag. Det er bare, jeg har redigert liksom alt det vi filmet når vi var der og bakte, men vi må ha sånne, vi må filme litt klipp sånn til å forklare ordentlig innimellom og sånn greier. Så det får vi se om vi kanskje rekker på lille julaften. Så... Blir nok det bra, tenker jeg. Da er jeg ferdig med kjøkkenet. Se hvor lite det er her. Liksom, det her var mørkt. Skal vi se. Helt hvis jeg går bort her. Nærmere. Her lå det jo en hel stabel av masse greier som jeg strengt tatt nå egentlig bare har puttet i en pose. Så får... Neida, jeg har sortert det litt, men mye av det ligger bare i en pose. Så får vi ta oss og sortere en annen gang. Jeg kjøpte en ny juleduk på Nille i går til 79 kroner. Synes den var veldig fint å ha på benken her. Det her, skal vi se. Det her er en sånn flaske som jeg kjøpte på Rusta. Og så er det en sånn
ting som de her, som du kan putte opp i flaska, som liksom gjør det da til en lysestake. Veldig dumt kjøp av meg egentlig, fordi jeg tør ikke å ha sånne type stearinlys tent hjemme, fordi jeg er livredd for at de skal være på at det skal bli brann. Så jeg må ha telys, eller kubbelys, eller duftlys, det er det eneste jeg klarer. Det jeg vet er at jeg tror det finnes, samme som du får liksom elektroniske kubbelys og telys og sånn, så tror jeg det også finnes i stearinlys. Så jeg skal titte litt rundt og se om jeg finner det, for da kan jeg fint bruke den. Men akkurat nå så står den bare sånn, uten noen tynn oppi. Jeg er egentlig midt i, ok, jeg tygger på sukkertøy. Jeg er midt i å filme en Get Ready With Me, som dere ser, så jeg sminket meg. Men nå skal jeg dra og hente Pia, hente noen gaver til pappa og farmor hos Petter, for jeg skal levere de til farmor i morgen. Og så må vi tilbake her så Pia får ordnet seg, og så skal vi snart til Maria. Yes! Det blir veldig koselig. Så nå er det bare å ta på seg etter, fordi det regner ute, tror jeg. Og jeg har nettopp fønet håret. Så da slenger vi den på. Nå er jeg fin. Jeg har fått bestillingen jeg har tatt på ASOS i dag. Så jeg fikk den toppen her. Så den har jeg hatt meg på venninnejulaften. Og så lurer jeg på om jeg skal ha den på meg på julaften også. For nå som jeg har hatt den på meg litt. Så var den da, i førsten så var den litt sånn, jeg visste ikke helt hva jeg syns. Men nå som jeg har hatt den på meg hele kveld, så likte jeg den veldig godt. Og så var det sånn at du fikk gratis frakt hvis det var over et eller annet beløp. Og den her var på salg, så den gikk ikke over beløpet, så jeg har kjøpt meg solbriller. Og det er sånne, bare sånne helt vanlige svarte i den, på en måte, formen som jeg liker. Men jeg syns de var veldig kule da. Emoji-briller. Japp. Cool. Cool. Og så må du vise frem hva vi fikk i julegave. Vi har jo da åpnet julegavene fra hverandre i kveld. Og fra Maria og Mari så fikk jeg og Guro, skal vi se, et duftlys som er pink grapefruit. Det lukter veldig godt, men jeg minner meg om et eller annet i barndommen. Det lukta veldig godt. Jeg fikk cotton flower, som lukter også veldig godt. Dette er en sånn veldig sånn typisk baderomslukt, synes jeg. Så den skal på badet. Og så fikk vi hver vår Essie-neilelakk. Guro fikk peach daiquiri. Det er en veldig fin sånn rosa farge. Ja, det var det. Og jeg fikk Russian roulette, som er bare en sånn helt klassisk rød, som jeg bare elsker. Og så fikk vi hver vår melkerull, og jeg har kanskje startet å spise to. Så nå er julaften, i hvert fall for venninnene sin del, ferdig. Årets første julaften ferdig. Årets første julaften er done. Check. Så nå skal jeg dokumentere, det skal jeg ikke. Jeg skal redigere ferdig videoen til morgen. Pia skal ta for seg vloggen. Og så skal vi egentlig gå og legge oss begge to, fordi vi skal ikke tidlig opp i morgen, men vi skal jo opp i morgen. Opp på jobb. Og det er jo litt som skjer i morgen, og jeg fikk tatt en del her i dag. Men har fortsatt litt å holde på med i morgen. Pluss at Petter kommer og vi skal... Kjøkkenet er så fint! Yay! Unnskyld. Whoop, whoop! Ja, hva snakker jeg om? Nei, så nå sier vi natta. Klokka er snart 12:30. Da er det på tide siden natta. Ja, så nå sier vi natta. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Mwah! Natta!